I 2009 så ble Pål Repstad nominert til Sørlandets litteraturpris for boka Gud på Sørlandet. Repstad er sosiolog. Han er professor i religionssosiologi ved Universitetet i Agder, og han er forfatter av en rekke bøker i feltet. Nå vil han holde en prolog i anledning jubileet. Vær så god. Hva er en prolog? Ordet fremkaller minner fra barndom i Sørlandets bygdekultur. Det er kanskje flere enn meg som forbinder prologer med nødrim og tvilsom struktur. Men selv om prologene kunne bli lange, med ordstilling hyppig totalt invertert, og resonemangene kunne bli mange, og takten og rytmen ble stundom forkjert, så var det noe opphøyd og fint med prologer. De velva en himmel på hverdagen grå. De løfta vårt blikk over asfalt og åger. Men kom det til saken, det er bøkene nå. Som barn gikk vi vanligvis ut for å leke når skolen var over og leksene gjort. Men onsdag i sekstida var biblioteket det stedet vi søkte og drømte oss bort. Ja, tida ble åpen og lengre enn døgnet. Vi glemte oss vekk ifra skole og strev, og verden ble stor, den ble større enn søgnet. Vi leste om Nansen og om Nanki Drev. Bokstaver ble ord, flere ord ble ei setning. Vi putla og strevde, så løsna det snart. Ei bok, en avis, ga tilværelsen retning. Ja, lesingens glede, den fikk vi erfart. Men bøker kan skape forvirring og kaos. Vi stifta bekjentskap med mørke og frykt. Og likevel så hendte det støtt at vi la oss med bok under dyna og hemmelig lykt. En gang handla Sørlandet mye om knatter. En gang kom det mye fra skott og fra krag. Nå handler det mindre om skjærgårdens datter. Hun har reist til byen og bor der i dag. Nå skal vi ikke glemme at også de gamle, som skott, skrev om urett og fattige folk. I dag må de nye forfatterne famle seg fram til for hvem de skal være en tolk. For nå er vi voksne og dødsseriøse. Vi ønsker å si fra. Vi vil ha debatt. Vi jakter på strid, på problemer å løse. Men vi bør vel også ha plass til en katt som maler og strekker seg kjelent mot sola og stryker seg inntil oss leken og varm. I bøkene finnes for Kari og Ola det meste fra katter til kriger og larm. En Knausgård, en Haugen, en Dragsett og flere. En Christensen, Sundbø, en Dale, Despar, en Baugstø, en Belsvik, en Bøksle. Ja, dere, bevar meg vel for en rikdom vi har. Så er det et spørsmål om en konkurranse er tingen å satse på. Jeg bare spør. Et litteraturens program, skal vi danse? Gir det bedre bøker enn vi hadde før? Men uansett hvem som nå taper og vinner, ei bok, det å lese, fortjener en pris. Ei bok kan gi innsikt. Ei bok gir deg minner. Ei bok skaper uro. Ei bok gjør deg vis.